Hallo alle sammen. Tiden inne. Vi endelig I mål. Nesten I mål. Vi har kommet I mål med brødbiter, og vi skal nå spille bonusnivå I I Am Fish. Og utifra hva vi kan se her sånn, så virker det veldig som at vi skal ut I verdensrommet da. Og det kan bli spennende, fordi fisk I verdensrommet, det kan jo ikke gå gærlig I det hele tatt. Spesielt ikke når det jeg som styrer den. Ja, vi går rett på sak, vi. Vi en fisk I verdensrommet. Men vi ser vel med en gang at vi skal ut der vel? Så da skal vi vel bare svømme gjennom her da vel, kanskje? Skal vi bite på den, eller? Nei. Kan vi gjøre noe her sånn? Vent litt, vi kan jo bytte fisk. Hvilken fisk skal vi... Flisk skal vi... Dere to sammen, ja, så koselig. Men kan dere gjøre noe, dere? Kanskje? Ja, vent da. Du, Mr. Blåsopp person. Fisk. Du kan jo for eksempel gjøre sånn. Det funket jo ekstremt dårlig, og vi... Ja vel. Hæ. Vi bryter time-space continuum her sånn. Med kamera. Det stas, vi skal ikke kimse av det. Gullfisken hvor oh. Ok, du kommer ikke... Du kommer ikke langt, eller? Åh, dægeren. Se på det her, da. Spennende! Fisk I verdensrommet går aldri gærlig, som jeg vel sa så vidt før vi startet. Kan du lukke opp her? Nei. Men kan vi... Vent da, ah! Jeg ser, tror jeg. Det her noe vi kan... Ja, det det. Vent litt, det... det der? Var det her? Var det... Hvor jeg? Der jeg. Ja, der var det, vet du. Hella, kom jeg! Hvordan går det? Skal vi... Vi leker litt. Ah, nå ser jeg. Da skal selvfølgelig han her bite fast I den. Og så... Ja! Drar vi den løs. Og så, skjønner du. Da skjer det noe... Spennende, sikkert. Der det I hvert fall et checkpoint. Det skal vi ha. Men vi kan ikke svømme gjennom der, vet du, fordi det jo... Det jo sånn der vindu, eller glugge, eller hva det heter. Men den der rød, så den kan vi sikkert dra ut. Det kan vi. Perfekt! Da kan vi svømme inn her, kan vi ta checkpoint, vet du. Opp med seg. Yes. Veldig mye vann på den romstasjonen her, altså det skal jo... Altså, astronauter og sånt skal jo selvfølgelig ha vann. Der det mer vi kan bite I, så vi biter I den. Det sånn hjul, det. Det har vi erfaring med, ikke det? Vi har det. Nesten. Der, ja. Sånn, hva skjedde da? Det hørtes... Der, ja. Den fløy av, og da svømmer vi ned, gjør vi ikke det? Jo. Gjennom et rør. Åh, hei! Ah! Spennende. Du, her har vi da et prakteksempel på hva som skjer med vann I vektløs tilstand. De former rett og slett slike vann... Kuler, kan man kalle det. Vannbobler blir det. Altså, det her blir jo motsatt, ikke sant? Jeg holdt på å si vannbobler I luft, men det jo ikke luft her. Sannsynligvis så det ikke luft akkurat her hvor dette skjer. Men, ok, der borte et nytt sånn checkpoint, men... Hvordan skal vi... Ah, vent da. Der det rødt. Så vi kan bite løs den. Kanskje vi kan dra løs fiskebolla, holdt jeg på å si. Fiskekuben blir det. Det sånn da at hvis vi... Ja, vi kan bare skyte oss over dit, ja. Ja, men det bra. For gullfisken sitter jo der, og da kan vi... Se, hvordan kommer jeg... Jeg regner ikke med at jeg kan styre fisken utenfor her sånn. Det så ut som jeg gled bortover, så jeg vel vektløs da når jeg kommer utenfor her. Så hvis jeg sikter på... Vent da, hvis vi går litt ned. Ikke for mye. Jeg tror jeg gikk litt for langt ned. Ja, der fikk jeg bare Ok, jeg kan bite meg. Det hjelper jo... masse. Ok, det var ikke lurt. Vi prøver det en gang til. Så jeg riktig da jeg så at da jeg glefsa med den fisken der sånn, så gikk jeg nedover. Det går jo an å prøve det. Altså, jeg kommer jo tydeligvis ikke... Eller kan jeg line opp dem her, holdt jeg på å si, så jeg kan... Sånn. Og så drar vi den veien. Og så biter vi. Nei. Der da. Hvis jeg spretter. Det gikk ikke. Ok. Jeg tror jeg må tenke litt på det greiene her I to sekunder. For jeg snakket jo om å sprette. Hvis jeg prøver å sprette I veggen på motsatt side der sånn, og liksom sprette tilbake inn I den vannbobla der sånn, kanskje det kan funke. Det bare en måte å finne ut av det på, det å prøve, ikke sant? Eller kanskje jeg skal... Vent litt. Jeg kan jo styre meg selv nedover når jeg svømmer. Så hvis jeg gjør... Skal vi se. Sånn, og så ned. Da går det, vet du. Det jo ikke noe sak. Det ikke noe sak I det hele tatt. Så da skal vi bare ta tak I den. Så skal vi få løs den driten her, tenker jeg. Kom igjen, da. Sånn, ja.
og så må vi slippe den, og så ikke slippe oss selv. Det er ikke lurt å slippe seg selv, fordi da mister man seg selv, og det har man ikke lyst til. Jeg skal få deg ut, jeg gulfiskvennen. Det går så bra, så slapp av. Tannfisken er her, og sånn. Hvis jeg da bytter til gulfiskvennen, kan jeg da dytte ut den her? Ja! Indeed I can. Og da kan jeg, ja, for da kan jeg styre den rundt omkring, vet du. Fordi nå er jeg vektløs. Altså, jeg er ikke vektløs, men vi befinner oss i en vektløs tilstand på en måte. Altså, de røde delene på røret der, de er jo veldig innlysende at de kan knuse, da de ser jo til og med litt sprekt ut, gjør de ikke det? Så hvis jeg krasjer inn i den, ny vannboble, ja. Yay. Da gjør vi det overalt, hvor det er røde rør. Sånn, ja. Bra. Er det flere? Ja, det var rett der, og jeg synes jeg husker det. Jeg synes jeg husker å se det i sted. Og boom. Ja, det gikk dårlig. En til. Og boom. Sånn, ja. Da har vi nok bobler til å overleve i så lenge det tar å leve, tenker jeg. Ok. Veldig tydelig hva jeg skal gjøre her. Da må jeg bare få til å gjøre det jeg skal gjøre først. Eller den skal kanskje ikke opp, den skal vel ned den, for den kommer seg ikke lenger opp den nå. Så hvis jeg tar den ned... Ja, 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 ja. Det er så... Jeg er så flink til å være fisk i verdensrommet, du. Og der sa det klikk. Og da åpna den seg. Daggern, eller? Ok. Dette var blant de mer interessante banene på I Am Fish, må jeg si. Det er ikke til å komme fra. Skal vi se. Rødt rør skal knuses. Boom. Skal vi bare kjøre solo med den fisken her? Kanskje, men da må vi knuse det røret der også. Og boom. Goody good. Og her er det en dør til vi kan komme oss ut av, gjør ikke det? Er ikke det, mener jeg. Så her er det flere vannbobler. Og checkpoints. Bra. Checkpoint er noe vi liker. Checkpoint er noe vi må ha. Sånn, ja. Neste da blir vel kanskje å få opp den døra der, men hvordan gjør vi det? Er det en dør i det hele tatt? Jeg tror ikke det er en dør, jeg tror det er et vindu-ish. Der, ja. Går den å komme seg opp her? Kan man komme seg opp? Ja, for der er et checkpoint, vi skal opp her, vi. Oi, der var det stengt, du. Ja, ja. Det er en rød dingster. Og så er det en vannboble. Hvordan kommer jeg meg dit, da, tror jeg? Ha. Kanskje det trengs en annen fisk? Maybe. Nå er den døra der stengt. Hvorfor det? Hva er pointet med det? Ja, vi bytter fisk. Vi bytter til den. Vi må prøve å få dem her ut av... ut av... hva heter det? Sin vante tilstand i bobler og sånn. Sånn, så tar vi flyvefisken og følger etter. Der, vet du. Da skal vi... Vet du hva? Vi bare følger boblene. Sånn. Ok, det gikk ikke så bra, men kan vi fly? Nei. Jo. Jo da. Vi redder oss inn. På en måte så redda vi oss inn der. Det hadde jeg ikke ventet meg. Det så håpløst ut en periode, men... Vi klarer hva som helst, vet du, for vi er fisk. Det er ikke noe tvil om det. Vi er fisk. Og så nærme den saken, så skal vi... Nei, ikke opp, ned. Ned til den bobla. Og så... Ja. Det var den døra der, ja. Hvis jeg krasjer i den nå, så mister jeg jo momentum, ikke sant? Da kommer jeg ikke videre fram, og da drukner fisken i lufta. Eller, hva heter det? Den blir kvært. Men kanskje vi kan bruke gullfisken til å få åpnet den døra, hvis jeg bare klarer å navigere gullfisken ordentlig her, sånn. Sånn, og så dytter vi opp døra. Går det an? Er det mulig? Er det en mulighet for at det er mulig? Kanskje? Vi ser. Hvis vi klarer å hekte oss fast der. Nei! Går det ikke? Skal det være vanskelig dør? Er det det du sier? Hvorfor ble den lokka igjen, egentlig? Jeg synes det var dårlig gjort. Oh, brød. Nå skal jeg har lært av mine feil, jeg skal ta med alt det brødet jeg kan. Plutselig, vet du, så kommer det en sånn her, nei, for å klare å komme deg ut av den der romstasjonen her, så må du ha 80 biter med brød. Jeg tror det er maks 70, men likevel, du vet, plutselig så kan spille, som det heter, throw you a curveball. Men skal den fisken her liksom bare offre seg da, eller? Ja. Hvis den er flaks, vet du, så havner vi i... Vent da, kan vi styre deg dit? Kan vi styre deg dit? Eller går du til den der, gå til den bobla der, gå til bobla der, ja! Du verre, altså, hvem var det som tvilet på meg egentlig? I hvert fall ikke jeg, jeg tviler aldri på meg når det gjelder fisk. Eller jo, jeg gjør det, jeg tviler på meg selv når det gjelder fisk. Jeg tviler veldig på meg selv når det gjelder fisk. Men vi prøver å få de andre to ned, og jeg kan egentlig bare respawne, så kommer alle ned dit til det checkpointet, gjør de ikke det? Ja, vi prøver. Ha! I'm so smart. I'm so clever. Anywho, vi må prøve å komme oss dit, vi. Hvordan gjør vi det, da? Vi drar på oppdagelsesferd med gullfisken, i hvert fall. Det er det første vi skal gjøre. Da må vi dra og ta det brød der igjen, siden jeg respawnet. Ja, ja.
kan vi... Er den stengt da, den her? Ja, det ser sånn ut, for det er sånn rød dings i veien. Men, åja, vi skal bare ut på flytur, en liten flytur. En liten flytur, det er ikke lukke igjen døra. Hva du enn gjør, ikke lukke igjen døra. Ikke gjør det, bare ikke gjør det, bare lukke den mer opp, du. Sånn, ja. Mye bedre, tryggere, vet du. Men så var det det da, og så kommer vi oss videre opp, og vi må jo lenger opp, fordi der inne... Eller der oppe, hvordan gjør vi det greiene her? For det er jo et checkpoint. Jeg tror det er innenfor... Dammit, kamera, oppfør det. Jeg tror det er et checkpoint innenfor, altså her, inni der sånn et sted. Fordi hvis vi svømmer rundt her, og så ser vi opp her, ikke sant? Så er det et checkpoint. Men hvordan, i alle der, skal vi klare å få opp den der når den der røde sperra er der? Hvis du, vent litt. Hvis du... Dette blir longshot egentlig, hvis du drar over hit. Og så kan vi se. Hvis vi svømmer ned her. Sånn, ikke for langt ned, fordi da går det... Jeg holdt på å si åt dukken, men det er jo ikke det det gjør. Det går åt lufta. Skal vi se, sånn. Og så hvis vi blåser opp... Klarer du å dytte opp? Nei. Jeg tror ikke... Altså... Vi må jo bare prøve da. Blås deg opp. Ja, som forventet så gikk det... Ikke spesielt bra! Vent litt, jeg fikk en idé. Det kan godt hende det er helt på jordet. Men det kan også hende at det er en idé som går an å brukes til nå. Jeg så liksom for meg at man kanskje kan koble til den her, til den der, den ventilen der, hvis du skjønner. Og det gjør du helt sikkert, for det er ganske smart, har jeg hørt. Jeg tviler på at det går. Det hadde vært veldig moro hvis det gikk. Men det blir for mye knot, tror jeg. Alt for mye knot. Slutt å være en knotete fiskelask, holdt jeg på å si. Når jeg konsentrerer meg, så finner jeg på ord. Det er bare sånn der. Ikke sant? For da hadde den koblet seg til der nå, ikke sant? Men den gjør jo ikke det. Eller gjør den det? Hadde vært gøy hvis den gjorde det. Kan ikke du bare gjøre det? Nei, kan vel offisielt si at det ikke er tilfelle. Det er vel egentlig bare sånn fester det der. Så hva jeg tenkte på, det vet jeg ikke. Jo, jeg vet hva jeg tenkte på, men det var feil. Fikk vi faktisk kamera opp over her sånn? Der er den. Der er det brød for det første. Ja, jeg vil ha kamera over her. Og så er det en boble der. Og det ser ut som kanskje det er en elektrisk lås, eller? I så fall så må jeg kødde litt med elektrisitet der oppe her sånn, og det kan jo alltid bli spennende. Men samtidig så er det med røde, så det vil jo si at det... Altså, rødt betyr jo at det er noe jeg skal kødde med i det spillet her sånn. Det er alltid det. Så enten så betyr det at jeg må kødde med... Altså, med tanke på at den ledningen går der, kan være helt tilfeldig. Kan også være... altså, det er tegn på at jeg må kødde med det elektriske, som sagt. Eller så må jeg prøve å komme opp hit på en måte og kødde med selve låsen. Men den ser jo ganske sterk ut da, gjør den ikke det? Jeg vet ikke, det finner vi ut av når vi en gang i fremtiden kommer oss opp hit. Jeg vet ikke når det skulle bli, for jeg aner ikke hvordan vi skal komme oss opp dit. Det er en knapp der. Hvordan skal jeg klare å få trykket på den knappen? Er det noe jeg kan sende av gårde et eller annet sted fra et eller annet sted her? Et eller annet sted fra et eller annet sted, det er... Eller er det det? Er det en knapp også, eller? Vent litt. Kanskje det er... Vent da. Nå begynner det å lure litt, skjønner du. Det hølet der, er det egentlig glass der? Eller kan jeg bare sende den ene fisken gjennom? Hvorfor har jeg ikke tenkt på det før nå? Det ser jo kanskje ut som det ikke er noe glass der. Ok, ja, men da blir jo det her mye... Ikke enklere, men potensielt mulig. Da blir det her mye mulig å få til. Men det krever spesielt god aim. Ok, det her blir en longshot av de longshotteste longshotene jeg noen gang har gjort, tror jeg. Litt opp. Litt opp, litt til, der. Jeg tror vi skal ha ganske klare baner rett der, hvis jeg klarer å komme meg rett frem selvfølgelig, sånn, bjoink! Ja, ikke sant. Inn i bobla med det. Sånn, ja! Det gikk jo! Ok, og så kommer vi oss opp her da. Skal vi opp der da? Eller skal vi bort der, skal vi selvfølgelig. Må vi ta litt fart. Ok, nå begynner det å komme litt videre her, sånn, nå begynner det å gå litt opp for meg, hvordan vi fikser det greiene her sånn. Altså, jeg har skjønt hele tiden at vi skal fra boble til boble og alt det greiene der, men det var det å komme seg til riktig boble på riktig tidspunkt og sånn da, vet du. Det er ikke alltid like lett. Og så må vi ta skikkelig rennafart bort til dit, holdt jeg på å si, bort til den bobla der. 1, 2, 3, boing! Det er litt teit hvis jeg hadde bomma, sånn som det der. Som bomma skikkelig, liksom.
Ja, slutt å få anfall nå, da. Gi det. Nå, vet du. Å, nydelig checkpoint. Deilig checkpoint. Så vakkert checkpoint du er. Jeg liker deg, checkpoint. Nå skal vi selvfølgelig opp og... Å nei. Å nei. Å nei. Å nei, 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 nei. Ja, samme av det. Vi har checkpoint. Ja. Dette blir det siste du ser, Mr. Fisk. Kan du ikke komme ned, da? Nei, ja, samme av det. Der. Ja, men da er vi jo alle sammen på samme sted igjen, da. Så bra. Men jeg vil allikevel vil jeg trykke på den knappen der, for jeg er glad i å trykke på knapper. Boop. Skjedde det noe, da? Jeg lurer på. Her kommer nok den der fiskekuben til sin rett, vet du. Den der. For den kan sikkert holde knappen på plass. For det, hvis jeg kjenner det spillet her riktig, og det føler jeg at jeg begynner å gjøre nå, så kommer det her til å være en sånn greie der hvor jeg må holde knappen inne. Men det blir jo ekstremt vanskelig å få den her til å ikke flyte overalt, da. Kan du... Sånn. Hvis du klarer å... Det ser ut som jeg driter meg skikkelig ut med kontrollen nå, fordi når jeg trykker framover, eller trykker, sier jeg, det er jo den der, bruker jo den, så når jeg drar spaken framover, skyver spaken framover, som det heter, så plutselig begynner den å svømme mot meg, og så... Jeg skjønner ikke helt hva det greiene her skal være for noe. Men det skjer et eller annet her, når jeg trykker på den. Skal jeg da kanskje bort og trykke på den andre først? Eller etterpå, kanskje? Vi prøver å trykke på den, vi. Se hva som skjer. Close cargo bay doors, flip override switch, hold override button. Ja, ikke sant? Hold override button. Ok, men close cargo bay doors har jeg gjort. Jeg har ikke gjort det, tydeligvis. Hvordan gjør jeg det? Hvor er cargo bay doors? Er det det som er... Er det det der som er override switch? Eller er det det der som er... Den der cargo bay-skiten? Herregud. Det her er ikke lett. Det er ikke lett å styre denne fisken i denne driten. Ok, men da tilkaller vi forsterkninger. Hvem skal vi ta? Vi tar deg, blubbefisk. Du skal den veien. Og så skal du inn dit, og så skal du bare ned. Og så sånn. Er det cargo bay doors? Nei. Ok, skal vi se. Du kan gå bort og lese på skjermen, du, for du er så flink til å lese fisken. For jeg ser for meg at det er det der som er override-button, det er jeg helt sikker på, for den skal holdes inne. Men, skal vi se. Ok, så vi tar og så går til deg, og så trykker vi på den, og så switcher vi til deg, og så ser vi. Det skjedde ingenting. Nei vel. Fordi vi skal tilbake til jorda, vi tydeligvis. Earth Reentry Checklists. Brød. Nå tror jeg faktisk ikke jeg tok med meg. Dammit, jeg tok ikke med meg det brødet som var på nedsida. Ja, men hvis jeg får åpnet de der tingene der sånn, så går det kanskje... Vent da, jeg må ta oss og skyte meg selv gjennom der igjen, jeg tror jeg. Med en annen fisk. Det er liksom vingefisken som er min wingman, for å si det sånn. Inn der. Ja, det var dumt, for der bomma jeg på den, ikke sant? Det er ikke sånn vi gjør det. Men spretter du tilbake til den bobla der? Kom igjen, spretter tilbake til den, og så ned. Så ned, og så ned, og så... Ja da. Det funka! Da må jeg bare beregne litt bedre, fordi nå beregner jeg helt ræva. Ikke for langt ned. For da krasjer vi i ledninger og drit, ikke sant? Så bortover sånn. Og da er vi inni. Vi er inni. Og så opp. Og hvor skal vi da? Vi skal bort dit. Sånn. Og så skal vi... Ja, hvordan skal jeg klare å... Ja, det er en sånn til, ja. Akkurat. Er det her som er override switch, kanskje? Kan... Styrefisk er... hva i helsike var det for noe? Det var jeg som flippet den switchen der. Det var det det var. Og så skal jeg skyte meg selv, sikkert, igjen. Nei, det hørtes feil ut. Det er ikke det jeg skal gjøre. Jeg skal ikke skyte meg selv, men jeg skal hit. Og se på den presisjonen! Presisjon! Jeg har ikke sett på maken til presisjon på veldig lenge. Og så skal vi sjekke. Står det noe på skjermen? Ja, flip override switch. Ja, det var den. Nå må vi bare close cargo bay doors. Altså, det er jo så å gjøre det, da. Vent, da. Er det det som er override button? Den der er der? Boop. Der skjedde det nå, i hvert fall. Hva skjedde? Skjøt jeg laser på noen eller noe sånt, eller? Det hadde vært gøy. Nå holder vi den. Nå har vi holdt den. Holdt det, holdt jeg på å si. Holdt jeg på å si. Ja, hold override button. Men det må vi gjøre hele tiden, fordi den
Greit. Da må vi open cargo bay doors da. Hvordan gjør vi det? Hvordan er det vi gjør det? Det er en måte å finne ut av det på, og det er å gjøre sånn. Er det noe? For der er det også en sånn knapp inni der sånn. Hvordan er det man lukker igjen der fordømrede dørene der? Dørene der! Men plutselig fra Stavanger ennå. Nei. Nei, vent da, vi kan jo gå høyere opp, er vi? Får vi plass til hele denne driten her inni her, tror du? Ja, det gjør vi. Nå skal vi ut på romvandring, vi vet du. Gjennom her, ja. Ja, hva er det du gjør for noe? Åh, jeg åpner opp den. Og der fikk jeg checkpoint. Akkurat! For da skal jeg ned her. Dette her er selvfølgelig close the cargo bay doors button. Og følg med nå, det her går så bra! Det går så bra! Må jeg holde den inne, eller? Nei, det hadde ikke en dritt å si, faktisk. Ja vel. Ja vel, ja vel, ja vel, ja vel. Hva gjør vi da? Skal jeg ut i verdensrommet, kanskje? Spacewalk? Hvor langt kan jeg... Altså... Oh, brød. Spacebread. Jeg devrer hvis jeg gjør det. Ikke bra. Så det tåler den ikke. Nei vel, jeg tenkte jeg bare skulle si ha det bra til de der fiskene inni der, og så bare... bare dra til verdensrommet, sier jeg til jorda selv. Neida, jeg må hjelpe vennene mine, vet du. Jeg er en... Ja, jeg er faktisk så god venn, den gullfisken der. Jeg er så god venn med de andre fiskene at den devrer hvis den kommer for langt unna. Ja, ja. Må jeg liksom trykke på først den inne og så den her? Kan ikke du bare være... Åh, herregud! Igjen, det ser ut som jeg er skikkelig dårlig. Jeg er litt dårlig, men jeg er ikke så dårlig. Fordi den kontrollen her er helt... Det er ikke greit. Det er ikke ok. Kan du holde det her nå, vær så snill? Og så skal vi bare bytte til deg, og så trykker vi der. Og så bytter vi til deg, og så trykker vi der. Har det noe å si? Ingenting å si? Nei vel! Nei vel! Nei vel! Nei vel da! Hvordan skal jeg finne ut hvordan jeg gjør det her? Hvordan jeg gjør det? Hvordan? Så jeg kanskje skal litt rundt her, vet du? Ned her? Nei. Skal ikke det, eller du? Men det her er kanskje, er det noe på nedsiden her vi kan finne ut av? Nei, nå devrer jeg igjen. Hvorfor gjør jeg det? Hva er pointet med det der? Kan du slutte å... What? Hæ? Hvorfor døde fisken der, sånn? Respawn. Ja, ja, der. Ja vel. Vi vet såpass at vi er her. Der er det en knapp. Den så jeg jo ikke. Skal jeg trykke på den først? Altså, hvem er det som har designet den driten her, egentlig? Der var det en. Ok, skal jeg trykke på den da? Nei. Skal jeg da trykke på den? Vi trykker på... Nei. Ikke den da, tydeligvis. Da er det sikkert den da, vel. Den som er der borte. Ja, men jeg kan ikke... Da må... Dammit. Da må jeg inn med den der... gule fisken her som... Ellers må jeg... Jeg må trykke på den igjen. Sånn, fordi nå er den aktiv. Åh, ja! Jeg trykket ikke ordentlig på den i sted, så nå skal jeg vel trykke på den, da. Åh, herre jemini på en pinne, det tok jo ikke... Det var ikke godt for øra engang. Men da skjønner du. Da... Hvordan kom... Jeg kommer ikke inn dit igjen nå, da. Gjør jeg det? Hvis ikke den her går andre veien nå, da. Nei, den bare... Ok, den går opp automatisk. Det er sånn der... Det er sånn butikkdør. Så bra. Da kan vi kanskje komme oss hjem igjen. Vil vi egentlig hjem? Å, vet du hva? Vet du hva jeg akkurat kom på nå? Greg? Det er vel ikke noe Greg i verdensrommet, er det det? Hvem vet? Hold override button, ja, men da gjør vi det. Da gjør vi det. Nå vet vi hva vi skal gjøre, så nå holder vi den inne. Jeg sier vi holder den inne, ja. Vi skal holde den inne. Vi skal holde... Vi skal... Du skal være den som holder den her på plass, selvfølgelig. Hvorfor skjønte jeg ikke det med en gang? Nå er det best for deg at ikke du ruller av. Du ruller av, du. Ikke rull... Du skal ikke rulle av. Ok. Posisjonere seg. Under knappen. Og så blåser vi deg opp, og så holder du deg der, og så er det gullfisken sin tur. Oi, oi, oi. Nå skal vi trykke på den, for nå blinker den grønt, ikke sånn. Boof!
Ok, bortsett fra at vi bomma, så det ble litt antiklimaktisk. Vi tar den en gang til. 3, 2, 1, poof! Nå skjer det noe. I think we have re-entry. Ah, you did it. A bit slow. Hold kjeften din. Det går ikke fort i verdensrommet. 40 minutter? Ja, ja. Ja, ja, det kunne vært verre. Greg kunne ha kommet. Men altså, continue. Skjer det mer? Er det mer som skjer? Nei. Det er ikke mer som skjer, det er bare det som skjer. Ok. Det var... Jeg hadde ikke forventet en ny sånn storyline, men... Jeg hadde i hvert fall forventet at Greg skulle dukke opp da, sånn at han kanskje kom, gjorde en liten cameo og liksom sveva forbi vinduet som en sånn astronaut eller noe sånt. Det hadde vært litt merkelig, men du vet, altså, det spillet her gir jo ikke noe mening uansett, så det hadde vært helt greit. Ja, ja. Nei, men da tror jeg faktisk vi er helt ferdig med I Am Fish. Altså, ikke på den måten at jeg har gjort alt og 100% og sånt, for det gidder jeg ikke. Men vi er ferdig med I Am Fish. Det er ikke mer fisk å være. I am the fish no more. There is no more fish that I can be, so I am not fish anymore. Heter det spillet nå i hodet mitt. Det er canon. Det er min headcanon. Jeg husker ikke hva jeg kalte det. Ok, men sånn går det altså når jeg skal styre fisk i verdensrommet. Det går akkurat som planlagt. Og det er faktisk helt sant, for jeg planla jo ikke en dritt, så derfor gikk det jo etter planen som ikke fantes. Så, altså, improvisere er den beste måten man kan overkomme problemer og hindre og sånne ting. Hvis du kan improvisere, så er det veldig, veldig bra. Lær deg å improvisere. Hvis ikke du kan det, lær deg det. Fordi hvis du noensinne finner deg selv på en romstasjon, sammen med fisk og bobler og greier, så kanskje hvis du bruker hjernen og kan improvisere, det var helt feil sagt. Hvorfor sa jeg det? Jeg vet ikke. Fordi jeg klarte ikke å improvisere riktig ord, tydeligvis. Den der improviserte jeg, så du vet. Hvor var jeg? Hvis du gjør det, hvis du finner... Jeg sa noe, hvis du er på en romstasjon med fisk og greier, kom deg tilbake til jorda, er det mener å si, hold bena planta på bakken. Tror jeg vi kan lære. Det er det vi kan lære av det spillet her. Hold bena på bakken. Fiskebena på bakken, på jorda. Fisk. Vær en jordnær fisk. Vet du hva? Nei, jeg finner ikke på noe. Hva er moral med det spillet her sånn? Jeg vet ikke. Så vi får bare si at det er ikke noe moral med spillet. Det er bare et spill om fisk. Og brød. Og bobblod. Og Greg. Greg var en stor del av det greiene her sånn. Jeg savnet Greg i verdensrommet som allerede nevnt. Men vi kan liksom ikke sørge over spilt Greg heller. Jeg tror vi bare sier stopp der, fordi nå preker jeg meg bort igjen. Men uansett, tusen takk for at du så på meg i verdensrommet og være fisk og alt det greiene her sånn. Husk å legge inn en tommel opp da hvis du likte videoen, og hvis du er helt ny her og har lyst til å følge kanalen videre, så kan du trykke ved siden av meg her sånn for å abonnere. Og hvis du har lyst til å se mer mens du enda er her, så ligger det en video og en spilliste under meg her sånn. Så igjen, takk for at du så på. Vi ses som alltid i neste video. Ha det bra!